Jonas, hvorfor alle dager har du på deg bind for øynene? Jo, det fordi vi skal snakke om gift ved første blikk, så jeg kjører en full innlevelse. Ok, ja. Og i denne ukens episode så blir det hissig stemning mellom et av parene. Bare se på det her. For han hører ikke på mine behov, det driter han i. Han vil bare ha at hvis ikke det skjer noe snart, så kan vi like så godt dra hjem. Det sånn, jeg må for faen i helvete, da. Det en grunn til at vi har fått 5 uker her. Jeg kjenner at jeg gruer meg litt til den middagen. Det visse ting jeg da har sagt som jeg kanskje kunne vært unngått. Jeg kan bare være ærlig og si at jeg føler meg presset. Ja, men da må du føle det. Ja, ja. Jeg føler meg presset. Greit. Man føler forskjellig. Hva er det du skriker som du kunne vært foruten? Nei, det er jo det der med sexgreiene, da. Ja. For hvis du mener at vi skal ha sex snart, så kan du bare glemme det. Nei, det er jo så enkelt at du kan ta en øl ute, liksom. Jeg sa vel egentlig det mest fordi at jeg kanskje har følt at Kasper har vært litt mer på den kjærlighetsfronten, holdt jeg på å si, mens jeg var litt mer på den vennefronten i starten. Men jeg føler at du prøver å presse meg frem til noe jeg ikke er klar for enda, da. Jeg presser deg ikke til noe. Da trekker jeg meg mer tilbake igjen nå, da. Så jeg bare tenkte, nå skal jeg sette standarden, så jeg bare sier det ferdig snakka. Og så ble det et helvete ut av det. Jeg egentlig tom for ord. Hvis du puster litt til den... Den prøver du? Før du liksom svarer, ikke sant? Sånn at du ikke får den der direkte... Det er faen ikke lett. Når hun hisser seg opp, så hisser jeg meg opp. Sandra får mene det hun mener, men jeg var ikke med på det programmet her for å få meg et ligg. Akkurat den kommentaren kunne jeg vært foruten.